Hver dag fanges det tonnevis av fisk langs norskekysten. Og opp gjennom årene har vi utviklet svært effektive fangstmetoder. Ringnotfiske er en av dem. Metoden er så effektiv at skipperen tidvis vil komme situasjoner der det er behov for fangstregulering etter at nota er satt ut. Derfor er det viktig for fiskeren å ha instrumenter som gir informasjon om fangsten i en tidlig fase, da det fortsatt er lov og ansvarlig å slippe deler eller hele fangster. Med prosjektet Fangstkontroll i notfiske etter pelagiske arter har forskerne i SINTEF, sammen med Havforskningsinstituttet og Nofima, begynt å utvikle teknologi som kan hjelpe fiskerne med dette. De har utviklet algoritmer som gir skipperen råd om hvilken bane båten bør følge for å fange en stim, eller deler av den, på mest effektiv måte. I tillegg har de forsket frem metoder som informerer fiskeren om hvilken art, mengde og oppførsel fisken i nota har, ved hjelp av akustiske målingsinstrumenter og kameraer i selve nota. Ved å studere fiskenes miljø, atferd og fysiologi har forskerne også funnet frem til indikatorer som kan brukes til å fortelle oss om fiskens velferd i løpet av selve fangstoperasjonen. Når er den stresset? Er den skadet? Hva vil den overleve hvis den slippes? Eksempelvis har de funnet ut at makrellen faktisk skifter farge når den blir stresset. Fargeendringen kan ses med det blotte øyet, og vil derfor veldig enkelt kunne brukes som en indikator. Dette vil gi et bedre grunnlag for beslutninger under fangstprosessen. Resultatene fra dette prosjektet vil bidra til at ringnotfiske blir mer lønnsomt og bærekraftig.